Ylven, da var første slutspillkampen over. 5-1 ble resultatet her I forum. Ja, nei, det stemmer det. Vi kom ikke helt ut som vi ville, men vi fikk I gang med toget etter hvert der, så da ble det som vi håpet. Vi maler over dem etter hvert der, så det ordentlig kamp på oss de to siste. Du fikk satt en scoring, det var så deilig å komme I gang I slutspillet. Ja, klart det deilig å få en med en gang og bli ferdig med det og komme I gang med slutspillflowet, så det skal vi fortsette med. Det jo et Oslo-derby, storebror mot lillebror, som mange kaller det I dag, så var storebror størst fremdeles. Ja, og sånn skal det fortsette å være. Tabellen tilsier at vi storebror nå, og det skal vi vise her, og vi skal ikke gi noen ting, og vi skal prøve å male over dem nå allerede på lørdag. Det første man til fire seire. Det ikke bare å spille slutspill, man må ha bein til det også. Ja, man må det. Det tøft med slutspill, det matcher hver dag. Vi tar en og en match. Det ikke vi til å tenke lenger fra. Mangler et knallbra lag som ikke gir seg, så ta en eller en match, så begynner nå på lørdag på nytt igjen da. På lørdag så det I Manglerudhallen, mandag det her igjen. Folk har vært flinke til å møte opp I det siste. Nå det nå det virkelig gjelder, nå det vinner eller forsvinner, så nå trenger vi alle folk på tribunen da. Nå trenger vi alle folk på tribunen, og det nå det moro. Det tøffere matcher, det tightere, og alle matcher betyr noe. Får håpe at det blir flere seire I de kommende kampene også, og publikum kommer. Det skal vi sørge for. Takk.